det noen som hypet på å være med på Fun & Games, eller? Ja, jeg ser det! Altså, vi har vært rundt og samlet inn så mange fete premier fra våre utrolige, koselige sponsorer. Og vi veldig klare til å begynne å bare dele ut, egentlig. Ja. Var det ingen som husker 3D-TV-en fra i går? Jo! Jeg ser det noen som husker det. Vi skal dele ut en sånn i dag også. Oh, yes! Yeah! Like kule premier som i går, selvfølgelig. Og da kan vi gå til første lek. Nå skal dere hoppe med TP-kabler. Vi skal bare fortsette å hoppe. Vi skal ha en hoppetau-konkurranse. Men det kommer til å foregå med nettverkskabler. Det som holder hele vikingskipet sammen i dag. Ja, ja trenger 8 deltakere. Så jeg håper alle er klar til... Oi! To hit. Hvis du plukker 4, så plukker jeg 4. Ja, men det går helt greit. Da tar du der, så tar jeg her. Ah! Jeg vil ha 1 og 2 anonyme. Jeg vil ha en grønn trikot. Og jeg vil... Du kommer med. Den som hopper høyest, den skal få! Du var ganske sporty. Veldig bra. Svart vest. Come on! Nei, det er det. Yeah! Du, kom igjen. Ok, hvem står på høyest av dere to? Hopp, hopp, hopp. Ok, er det noe spennende dere, eller gutta? Kan dere hoppe? Du, kom her. Vi ser. Se her, ja. Da har du laget ditt, Michelle. Har du laget ditt der borte? Om jeg har. Har du dine 4 deltakere? Jeg blir bare litt døv over her. Ja, det har jeg. Hvordan går det med deg? Hei, han snakker faktisk. Det går... Fint. Det går fint, sa han. Funker denne? Ja, det gjør han. Hvordan går det med deg? Er du klar til å hoppe? Jeg veldig klar. Du også? Håper det. Har du god spenst? Nei. Halla. Mor. Hva heter du? Alexander. Hvor gammel er du, Alexander? Hva gjør du på TG? Gamer av venner. Ja, det gjør du. Ja. Hvem har vi her? Veldig bra, henne! Hei, hvem har vi her? Mr. Green Tricot! Føler du deg ekstra spenstig og sprek og klar for å hoppe litt? Ja, det ser sånn ut. Hei, hvem har vi her? Nemlig, det var det jeg tenkte. Expect us! Veldig ja, til og med en som gjør virkelig klar hoppeskolen sine. Er de gode å hoppe i? Ja, ja. Det er beste. Herlig. Mitt lag slår ditt lett. Skal vi forklare litt enkle regler først? Nei, vær så god. Ok, alle sammen. Det veldig viktig når dere hopper i disse nettverkskablene. Hoppe med samlet bein. Fordi det vi kommer til å diske dere på, det stilen. Så dere må ha samlet bein, og dere må hoppe rundt og rundt. Da må vi rydde litt plass nede på gulvet. Fordi vi skal ha deltakerne ned hit. Vi må rydde plass rundt disse sirklene her. Denne sirklen her, og denne sirklen der. Disse må være helt klare. Da kan jeg få mine stolte anonyme her borte. Så steller dere på hver deres flekk. Og gjør dere klare til å hoppe i samme retning. Så ingen av dere hopper på hverandre. Med eller mot klokka, det velger dere. Dere skal få utdelt hoppetau. Det kommer herifra. Hoppe... Nettverkskabler. Bare prøve å ikke diske hverandre eller publikum i ansiktet med dem. Aha! Vi skal hoppe rundt begge sirklene. Det blir en lang oval sirkel. Vær så god. Da er du på nett. Da er du koblet på. Da er du også med på land. Yes, on the internet. Veldig bra. Skjønte dere hvor dere skulle hoppe nå, gutta? Det veldig viktig at dere hopper med samlet bein. Og dere skal hoppe rundt denne løypa som går rundt den sirkelen her sånn, og rundt denne sirkelen. Og vi kommer til å dømme dere på stil. Og de to som står igjen, de får de feteste premiene. Og de feteste premiene for denne runden her, det et Logitech headset og gamingbriller fra Gunnars. Ja? Ta gi et nytt headset, jeg glemte mitt. Nytt headset. Kan jeg være med å hoppe? Ja, det hadde kanskje vært fint. Jeg vil slippe nytt og jeg taper. Vi jo konferansierer, så vi må jo dømme disse her. Oi, se her, oi! Det gutta godt i gang med å sporte opp. Har dere lyst til å varme opp og ta noen hopp for oss, eller gutta? Ja, må det. Og dere må hoppe med samlet bein hele veien. Veldig god hoppsko. Se her, da! Oi, ja. Det ser ut som vi har en bokser eller to her.
It's the eye of the tiger, it's the Markerte muskler og ja, bukser eller? Du sporty? Jeg spiller fotball. Du spiller fotball, dødsbra. Ja, men da skjønner dere hvordan dere skal hoppe. Og da skjønner dere hvor dere skal hoppe. Dere skal hoppe rundt begge sirklene. Rundt begge sirklene. Og da tror jeg rett og slett, jeg har lyst til å spørre dere, dere klare? Da dere, denne veien. Denne veien, sånn. Helt riktig. Da vil jeg si, start your jumping engines! Klar, ferdig, gå! Samle deg bein, gutta. Kom igjen da, sjekk stilen her. Og Mr. Green Tricot! Du, nå må vi begynne å eliminere her. Ja, nå har dere satt for varme opp nok. Ok, hei, Mr. Joggebukse. Sorry, Mr. Man, du diskavd. Okay, den var for slapp i fisken, den der. Du, gå opp på scenen, så skal vi attend to you later. Ah, jeg tror grønn trikot dessverre må gi seg. Grønn trikot. Hei, du hoppet sidelengs. Opp på scenen med deg, opp på scenen med deg. Da har vi to ute. Hopp, grønne trikot der. Opp, det var dårlig sport, sånn. Ok, hold ut, gutta. Nå det ikke lenge før det det superpremie. Nei, gode sko må ut. Gode sko må ut. Ut. Nemlig. Åh, nå vi i gang med finale her. Nå har vi de tre siste. De hopper med veldig samlet bein, og jeg må si at teknikken her... Åh, dessverre! Åh, der hadde vi en liten knirk, og vi har fått to vinnere! Kom igjen! Ja? Ja? Ja, vi har kåret to vinnere! En applaus for vinneren våre! Bli med på scenen, da! Godt hoppa! Det var utrolig bra jobbet, altså. Fikk du gang pulsen, eller? Ja, altså. Ja? Og så har jeg ikke sovet i natt, så... Ja, du har ikke sovet heller, nei. Skolen har hjulpet en stund. Utrolig sporty. Ja. Veldig bra. Ja, kom dere opp på rekke og linje. Vinnerne våre, hvem var det igjen? Vinnerne, der har vi en. Og her har vi en. Fete premier. Varsågod. Da var det et Logitech headset. Gratulerer. Og så var det... Men skulle ikke være briller? Her brillene! Vær så god! Gratulerer, hvordan føles det å vinne? Jeg føler det fantastisk. Er det kul premie, eller? Ja, altså. Har du ønsket deg nytt headset lenge? Ja. Nemlig. En applaus til for gutta! Woo! Veldig bra. Da kan alle sammen bare gå ut den veien der, så får alle polskegg på veien ut. Veldig bra! Jeg synes det var ganske god til å hoppe. Er det noen andre her som kan hoppe, eller? Hæ? Se på dem, da. Ja, de begynner å hoppe med en gang, vet du, de er så ivrig. Jeg tror denne gjengen her har sittet rolig litt for lenge i dag, altså. Ja, det var på tide at vi fikk de opp av stolene. Ja, rystet litt løs og kommet i gang og fått i gang pulsen. Da skal vi videre til aktivitet nummer to, som er... Papirfly. Så nå bruker vi litt andre muskler og litt andre, ja. Er det noen som klarer å lage noen skikkelig kick-ass papirfly? Er det noen som har peiling på aerodynamikk her? Det er vel ingen her som har sittet bakerst i klassen og kastet papirfly noen gang? Nei, kutte det! Alle her har jo oppført seg, de er jo tross alt nerder. Ja, det er de tross alt. Ok, da kan vi begynne å velge ut. Trenger fire stykker, velger du to? Jeg velger to, jeg velger to. Ok, jeg skal ha to stykker herfra. Jeg vil ha hammeren. Jeg vil ha hammeren. Opp med seg. Du i stripete. Og jeg så en immari. Ja, du ja. Du! Den får du belønning for. Veldig kul One Piece. Kom an! Heisan. Ok, så kult. Hvem du? Kit. Hei, Kit. Hvor gammel du? Nesten 19. Nesten 19. Du godt på vei. Ja. Koser du deg på TG? Ja. Ja. Ville du vært noe annet sted i påsken enn her? Nei. Nei, det veldig bra. Hei, hvem har vi her? Nils. Som hvor gammel? 17. Kommer ifra? Aurskog. Aurskog. Representen Aurskog. Veldig bra. Og du da? Tror du striper kan slå en Norge One Piece? Ja, selvfølgelig. Du tror virkelig det? Ja. Ja, det bra. Er du klar til å brette papirfly? Ja. Har du brettet papirfly før? Ja. Du liker ikke nå? Nei. Men det bra. Da kan veldig vi faktisk begynne. Det virker som at gutta klare. Skal vi forklare noen enkle regler og sånn? Ja. Ok, gutta, sånn det fungerer. Er at dere starter her. Her må dere brette papirflyene. Det er veldig viktig at dere markerer papirflyet før dere kaster det, sånn at vi kan identifisere det som deres. Dere kaster papirflyet herifra når det ferdig brettet, og dere må
bort til dommeren vår på andre siden av bordet, der borte. For de, alle de flyene som har kommet bort der, teller vi opp, og de som har flest, de vinner. Så var veldig flinke med å markere, for hvis det ikke det, så vet vi ikke hvem det sitt. Ja? Den som har flest fly over der. Ja, på andre siden av streken. Den som vinner er den som har brettet frest mulig bra fly, som har flytt over hele scenen og passerer den streken som vi legger opp der sånn nå. Så det er dyktighet og hvor flink du er på å brette disse papirflyene, i tillegg til hurtighet. Bretter du et kjempedårlig papirfly, nytter ikke. Du skal over streken. Dere har 2 minutter på dere til å brette og markere og sende så mange papirfly som mulig. Og vi står og teller på den andre siden. Lykke til. Ok, har dere noen spørsmål? Skjønte dere alt sammen? Det er... Single. Det er single, ja. Ja, dere er alle, hver mann for seg. Så da synes jeg dere skal stelle dere opp her. Gjør dere klare. Grabbe noen ark. 4 bunker. Yes. Veldig bra. Ok, da spør vi vår ærede dommer her borte. Er vi klare med stoppeklokka? Vi er klare med stoppeklokka, og det markerer flyene 1-4. Dere kan få dele! Er dere klare der borte, gutta? Der kommer det 2 til! Vær så god! Nå har alle sammen hver sin tusj, og dere er klare. Da gir dommeren vår klart signal. Klar, ferdig, gå! Det brettes med presisjon! Du ser, her er det et par gutter som har sittet på bakerste rad i skoleklassen, ja. Ja, det er noen her hvis jeg ser sånn noen skikkelig skulkere. Jeg vet ikke si hvem, men ja. Hva tror du de har brettet av sånne papirfly av før, da? Meldinger som de har fått med hjem? Hjemmelekser? Ja. Mest sannsynlig hjemmelekser. Jeg tror han har fått begge. Ja, veldig bra. Vi er i gang med noen gode teknikere her. Og det første flyet er av gårde, og vi kan halvveis! Wow! Det første flyet over streken, folkens! Han har gjort dette ofte. Kan vi få litt heia på disse folk her, eller har de ikke noen venner? Åh! Ja, det var nesten. Kom igjen! Vi har et Norgesfly på vei over her, som tok en U-sving og ville rett tilbake der det kom ifra. Åh! Wow! Jeg liker for å få ekstra poeng for den. Smooth sailing. Ja, vi ligger litt musikk da. Det her er markeres det farlige livet. Den flyr, den krasjer, og den går akkurat utenfor. Oi, oi! Det har kommet hjem flygene. Krasj, krasj! Hvorfor... Ja. Unnskyld meg, men hvorfor tar du på tusjen igjen? Han kommer ikke til å tørke ut på den korte tida. Bare la den være av. Oi! Det var veldig ganske bra. Så dere den, eller? Den fløy langt, langt av gårde. Den forsvant ut fra scenområdet. Kjempebra. Oh yes, oh baby! Oh! Oi. Bare pass på så du ikke får inn i øynene nå, er du snill. Ja, jeg står og prøver å dodge dem. De flyr som kuler her borte. Yes, yes, yes! Treff meg! Yes! Ja. Jeg lider hjertet inn i det, så det må du ta vare på. Bare send flyet til meg, så skal jeg sende førstepremien hjem til deg. Han er godt på vei her, altså. Enda strategi, i hvert fall. Hvor langt er vi på tid, kjære dommer? Der gikk tiden ut. Der gikk tiden ut! Slutt og brett. Veldig bra! Det må jeg virkelig si. Du, hadde du noe spesiell teknikk, eller? Brette fort. Hva med deg, ja? Hva var din teknikk? To be calm. I like Zen Buddha. Du lot tusjes være på? Hva strategi var det? At den ikke skulle tørke. Så fort tørker den ikke. Prøvde du å usyke disse her? Nei. Nei, ikke noen strategi. Følte du stripene hjelpe deg? Nei. Ja? Nå begynner jeg å bli veldig spent, fordi vi har jo talt opp resultatet her. Han med blå fikk 3 over streken og er dermed vinner. Hvem var det som hadde blå tusjen? Hvem var det? Ja, veldig bra! Vis! Gratulerer! Veldig bra jobba! Helt fantastisk! Vi har en vinner av en musematte. Og hvem var det som kom på andreplass? Delt andreplass mellom grønn og gul. Dæven døtte! Da tror jeg vi må ta en sudden death på grønn og gul. Hvem
Hvem var grønn? Vi må ha en sudden death på det grønne og gul. Det dere, ikke sant? Vær så god, stell dere opp og brett hvert deres fly. Skal vi prøve å finne ut av hvem vi heier på her borte, eller? Skal du lage en liten heia-gjeng til disse gutta? Hvor var det du var fra igjen? Skåbu. Skåbu? Ja. Skåbu? Er det noen som heier på Skåbu her? Ja! Her borte heier en på Skåbu. Og du kommer fra? Hønefoss. Hvor? Hønefoss. Er det noen som heier på Hønefoss? Ja! Det var en gjeng her. Men da må vi få høre heia-gjengene da, når disse gutta begynner å gjøre seg klare. Ja, det er veldig rette, fine kanter her, altså. Ja, de søker virkelig etter kvalitet framfor kvantitet nå. Og de mekker jo tross alt for en veldig kul premie. Så her, ja, da er det første flyet klart. Vent litt nå, vent til kompisen din er klar. Da har vi to fly klare. Bak bordet, bak bordet! Bak bordet, bak bordet! Ok, da skal gå bak bordet. Ok. Gutta, da kan dere få kaste. Og en trommevirvel. Wow! Overlegen seier! Woo! Veldig bra. Den seieren brakte du hjem med stolthet. Altså. Hvordan føles det? Bra. Veldig bra. Du ser litt lettet ut. Du må ikke gå av scenen. Du må jo fly bak og få deg påskeegg. Alle som er oppe på scenen får med seg noe. Så gratulerer. Da får du med deg en førstefrem på vei ut. En ny applaus til gutta! Yeah! Jeg lagde mer sånne spårer når jeg var liten. Ikke sånne papirfly. Det var egentlig ikke mer i det. Altså, jeg har sett så mange papirfly, og jeg har prøvd så mange varianter, så jeg vet ikke helt hvor jeg skal starte. Men de var veldig flinke da. Det var jo veldig mange papirfly på kort tid. Mm. Men vi skal videre. Vi skal videre! Ja, en litt mer fysisk en igjen. Og vi trenger flere folk opp, for vi skal røre mer på oss. Vi har en immer kul lek. Ja? Oi, da var det en som ble høy igjen. Ja, der har vi en høy. Nydelig. Vi trenger fire deltakere. Fire. Plukker du to? Her, briller! Jeg love brills! Jeg vil gjerne ha deg. Å ja! Vil gjerne ha bazookaen også! Kom opp med bazookaen! Amazon? Ja, ok. Da har vi jo... Se her, da! Da har vi jo fire stykker, da! Herre min hatt! Fire deltakere. To lag. Jeg tipper at dere kan være på lag. Ja. Ja, ja, ja. Og hvem er du skal forestille? Jeg er hovedkarakteren i Portal. Ja. Gi jentene en applaus, da! Ok, hvem er det vi har her? En fra Drøbak, Petter. En fra Drøbak, Petter. Hvor gammel er du? Jeg er 17. Ja, det er du. Og du er? Ja, nemlig! I love it! Det er kult. Ok, vi må jo ta oss og fikse disse her sammen. Fordi disse her skal jo være trebeinte. Jeg tror det er best du ikke har med deg den på dette her. Jeg kan ta en egg. No stress. Har dere vært med på trebein før, eller? Ja. Ja, vet ikke. Vet dere hva dere går i? Det vi skal gjøre nå, er at vi skal binde sammen disse beina og disse håndleddene. Og da er dere automatisk blitt en siamesisk tvilling! Er ikke det en fin siamesisk tvilling, dere? En veldig fin siamesisk tvilling. Er vi i gang med å knyte oss sånn her borte? Nei, ikke helt ennå. Og så skal vi jo sette opp en liten bane. Fordi disse her skal jo gjøre forskjellige ting. Yes. Disse trebeinte monsterne våre skal jo ikke bare stå stille og se pent ut. Det kommer til å bli veldig gøy å prøve å binde opp det beinet der, sa jeg. Ja! Ja, men det greier, det går fint. Vi klarer det, vi klarer det. Det er greit å beholde den, sant? Yes! Nei, du sa ja. Alle så det. Ok, hører dere meg? Vi skal gjennom flere aktiviteter. Når vi har fått bundet dere sammen, skal dere først hoppe i par. Skal dere hoppe i hoppetau sammen. Og dere skal få til tre sammenhengende hopp med hoppetau. Så det første er å hoppe hoppetau og få til tre sammenhengende hopp. Det er den første. Om. Nå har dere sett de andre gruppene gjort det, så nå vet dere hvordan det er å hoppe, sant? Ja. Ja. Og punkt nummer to? De skal hinke over scenen. Er dere gode på hinke også? Og da må dere selvfølgelig hinke på det beinet hvor dere er bindt sammen, ikke sant? Ja, er med. Klarer dere lett det? Og så det siste, så skal dere kaste påskeegg i en bøtte med
i hendene, så er bonden sammen. Skjønner dere? Ja. Så for hver eneste aktivitet dere skal gjøre, så er det om å gjøre å bruke de lemmene som er bundet sammen. Veldig bra. Er det ikke litt flere? Det står... Dere skal snurre rundt 10 ganger også. Ja, den det skal dere også få noe til. Da blir det 10 hele piruetter. Og så... Siste, så skal dere stable disse her flotte klossene. Og de skal ikke stables sånn, men på høykant. Og selvfølgelig med de hendene som er bundet sammen. 9 stykker. 9 stykker. Skjønte dere? Stable på høykant, 9 stykker. Veldig bra. Ok. Hvor binder vi dem? Her binder vi dem. Skal jeg være med å binde? Da kan dere komme bort hit. Hvis du binder jentene, så kan jeg binde gutta. Yes. Oh. Ok, hvis dere tar armene her oppe, da vil jeg ha håndleddene deres. Så skal jeg ta anklene. Hvor mange tau fikk du ut, Kim? Hva? Jeg tror jeg bare fikk ett tau. Ok. Stille dere ved siden av hverandre. Yes. Flott. Nærmere godt. Hjelper dere litt, eller? Ja, takk. Sånn. Litt høyere opp. Ok. Å, så fin siamesisk tvilling. Det er veldig bra. Hvis dere kan komme dere, humpe dere bort hit. Kim, det mangler et tau her. Mangler et tau? Ja. Vi skulle gjerne hatt et tau til. Ja. Da kommer det tauet veldig raskt. Har du fått skrudd av lyden på mobiltelefonen? Nei, ikke. Du sjekker Facebook, ja. Du, Simen, han prøver å få tak i deg. Sitter du og skriver statusoppdateringer fra når du er på scenen? Ja. Det er ganske greit, ass. Ja. Har dere bundet stramt, eller? Ja. Sitter dere godt her? Ja. Er dere klare for litt trebein? Det er vi. Jeg tror dere kommer til å være en veldig fin siamesisk tvilling. Takk. Hvis dere har lyst til å bli med meg bort hit. Skal jeg ta av meg skoene til jeg drukker på deg? Nei da. Ja, dere må jo ha et hoppetau. Er hovedpersonen i Portal god til å hoppe? Kan du hente inspirasjon av hun? Egentlig, ja. Oi, oi, oi. Ja, ja. Ok. Dere er jo blitt ganske godt instruerte. Ja, rydde litt plass. Skal vi se. Skal vi se. Ok. Sånn, slipper ikke under dere heller, nei. Sånn her. Har vi fått bundet fast disse jentene? Ja da. Har du fått bindt dem ned i tøylene? Tøylene ned, så bare det. Kan dere rope etter UiO-stemmen at de kom hit? En gang til? Kan du be UiO-stemmen komme hit? Kan jeg få lov til å be UiO-stemmen om å komme til scenen? Vi har to fantastiske deltakere oppe på scenen som heter så mye som... Veronica. Og... Kristin. Veronica og Kristin fra UiO trenger heia-gjengen sin. Det må vi få til. Ok. Vi, jenter, har dere lyst til å komme bort hit? Så kan vi få dere her og her på scenen. Og så vil vi ha den første som klarer, det første siamesiske tvillingen som klarer å gjennomføre 3 hele hopp. Ja? Veldig bra. Det er vel egentlig alt ganske klart? Mhm. Er dere klare, eller? Det er vi. Ja, veldig bra. 1. 1 og 1 lag. Ja, nemlig. Ok, vi tar 1 og 1 lag. Da skal vi ta damene først, selvfølgelig. Har du lyst til å gå bort og ordne med damene? Ok. Er du klar til å hoppe? Ok. Hvis dere bare går helt opp til enden her, gutta, klarer dere det? Kommer til rett hit da, gutta. Skal vi se på det mens de holder på? Da vil jeg at du skal ta 3 sammenhengende opp. Ja. Hinke over scenen. Så vil jeg at du skal ta de påskeggene der, og hive opp i den bøtta. Gutta. Yes. Yes. Alt sammen, men ikke med hoppetauet. Først tar dere hoppet, så hiver dere det vekk. Ok, er dere klare? Så hvis dere ikke forstår noe eller ikke er helt med på hva rekkefølgen er, så kommer vi til å si det. Er dere klar? Ja, og så er det om å gjøre det på kortest mulig tid. Er dommeren klar? Da setter vi i gang. Nå! 1, 2. Opp! Det var nesten.
Hjelper du til? Nei, ja, kom igjen! Veldig bra! 1, 2, 3, yes! Wow! Kom her! Hoppe, hoppetau! Så tar dere de påskeeggene! Og da må dere kaste med den hånden som dere har sammen, ja. Kjempebra! Åh, herregud! Ser det lovende ut, eller gutta? Skummelt. Dette hadde gjort skummelt før! Ja, det var skummelt nære. Men jentene må ha alle fire egga oppi, skjønner du? Så det er på tid. Ja, dere har ett egg til bak her. Sånn, ja. Få det oppi bøtta! Hva sa du for noe? Yes. Jeg tror vi burde sette en annen taktikk enn det du gjør. Du ser så fine de er! Har vi fått på plass heia-jeggen fra UiO, eller? Der, ja! Awesome. Herlig! Ok. Sånn. Studio, foto, ja. Hiv. Jep, jep, jep. Da er det klart for litt mer kasting. Åh, det var nesten. Der, ok. Nå er tide for å snurre rundt 10 ganger. 1, 2, 3, 4, 5. Opp igjen, opp igjen, kom igjen. Du har 5, nå har du bare 5 til. 5 til. 6, 7, 8, 9, siste runden nå. 10. Og så 9 klosser opp på hverandre. Stable, stable. Stable klosser, stable klosser. Ok, gutta, ser det lovende ut, eller? Det ser dumt ut, i hvert fall. Dere kommer nok til å se skikkelig smart ut, dere også. Ja, det regner jeg med. Og dette går bra. Overraskende bra. Og. Siste. Oi, noen skjelve. Dette greier du. Kom igjen. Sett deg ned. Ikke dette. Kom igjen. En gang til, det skal greie dere. Kom igjen. Er dere støyde på hånda, eller gutter? Nei, ikke veldig. Hvordan er gaming-hånda? Er den twitchy? Er du trigger-happy? Er jeg det? Jeg vet ikke. Skyter du fort? Nei, skyter ikke. Jeg er snill gutt. Ja, det er bra. Veldig bra. De er litt skjelvne borte her. Hva? De er litt skjelvne. Ja, nei, får de ikke. Det er jo bare 9 stykker. Ja. Jeg håper guttene er litt mer støtige på hendene, ass. Ja, jeg håper det også. Men det går jo ganske bra til. Er det noen taktikkprat på gang her? Ja, det er... Vi går for å vinne. Går for å vinne? Gutta går for å vinne. Ja, se her, ja. Litt sånn heia-gjeng og sånn. Det liker vi. Hvordan går det med jentene der borte, Michelle? Jeg tror det går ganske bra. Det ser sånn ut. Hvor mange har vi kommet til nå? Vi mangler en nå, hvis vi klarer denne. Uhyre spennende. Klarer jentene å få klossene til å stå? Dette er det store øyeblikket hvor alt sammen avgjøres. 2 jenter, 9 klosser, en helt umulig oppgave, og vi ser det rett foran øynene våre foregå her og nå på TG 2013.
En gang til. Jeg tror du har ganske bra sjanser, så gutta. Hvordan føles det? Det tror jeg også. Det blir bra. Å delta. Ja, dere gjør det altså. Dere må jo få til det her. Nå står dere jo ferdig bundet og greier. De har prøvd å finne på en ny taktikk, så... Nei, jeg vet ikke. Jeg lurer på om vi kanskje bare skal stoppe klokka og være litt snill med jentene, jeg tror ikke. Nei, jeg er sikker på at de klarer det nå, altså. Det er helt ja, sikker på. Ja, det var ikke langt unna. Hvor mange klosser mangler de med? Nå har de funnet taktikken. Ja, det var det. Det ser jeg. Åh, jentene stabler så flittig og fint de kan. Åh, ja. Ja, la oss få en liten applaus for innsatsen til jentene her, da. Få en liten applaus for jentene! Åh. Jeg tror du klarer den siste klossen nå. Åh, vi nailer den, vi nailer den! Godkjent! Godkjent! Der stopper vi klokka. Veldig bra! Jentene er i boks. Jeg tror kanskje vi skal begynne å gå løs, ja. Gutta, bli med meg. Kom bort hit og stell dere midt på scenen og gjør dere klare. Skal vi se. Ok. Husker dere hva dere skulle gjøre for noe? Hoppe, hinke, kaste. Hoppe, hinke, kaste. Vent nå. Får jeg låne løpet din? Ja. Dere skal hoppe tre sammenhengende hopp. Og så skal dere hinke over scenen på det beinet som er bundet sammen. Så skal dere kaste påskeegg der bortenifra, oppe i balja. Jeg skal legge den på plass. Så skal dere snurre 10 ganger rundt. Jeg skal hjelpe dere på veien. Og så skal dere stable klossene. Er dere klare? Ja. Er dommeren klar med stoppeklokka? Da sier jeg klar, ferdig, gå! Oi! Det var godt forsøk, gutta. En, da, Det var ikke akkurat hoppeskill som jentene hadde, altså. En, to, Og de har ikke gang noe bundet fast på beina. En, to, ja, kjempebra, gutta. Ok, da skal dere ta oss. Hink. Da skal dere hinke helt bort hit. Kjempebra. Ta påskeeggene, få dem opp i dunken, og dere kaster med hånda som er bundet sammen. De klarte det hole in one først, altså. Yes. Nei, den var for lang! Stang ut! Redd påskeegget! En inn! Kjempebra, da må dere hente egga tilbake og fortsette. Yes, tilbake! Han har vist nok basket-skills, han egne. Tror jeg dere har klart å få et lite forsprang på jentene her allerede. Det var så nærme. Akkurat utenfor. Kom igjen, gutta. En gang til, ut dessverre. Se her, det er glimrende innsats. Så, ok, skal jeg... Pause på klokka. Har du ikke knyttet det bra nok? Ikke vist på knyttet. Og dere er så sterke, vet du. Dere river dere løs. Tilbake og få egget oppi. Er det lov til å jukse litt sånn? Ok, siste gang nå. Veldig bra kasting, altså, gutta. Ok, da går vi videre. Da skal jeg ha dere 10 ganger rundt. 10 ganger rundt. Kom igjen. 1. 2. Kom igjen. 3. Kom igjen. 4, fortere! 5, da har dere kommet i halvveis! 6, pass på lydsynstyret, gutta! 7, 8, 9, en siste! 10, veldig bra! Bort og stable klosser, 9 stykker oppover hverandre, full fart! Det skal bli så spennende å se hvor fort gutta klarer å stable her sånn. På høykant, helt riktig, kjempeflinke. Hvordan er balansen? Den ser bra ut. Ja, den ser veldig bra ut. Dere må stable med den hånda, her sånn. De siste klossene. Da er vi på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dette er det 8. klossen, da mangler vi bare den siste. Er gutta stødig nok på hånda?
Ja, gutta, dere, vet dere at dere må ha en til? En til den siste klossen. Der står den! Woo! Føles det bra, eller? Det føles veldig bra. Hæ? Digg å knuse damene? Ja! Veldig digg! Gratulerer til gutta som knuste damene! Og tusen takk til alle fire! En gang til? Tusen takk til alle fire! Veldig sporty å hoppe og sprette i så flotte kostymer. Ja, mangler bare premier. Det mangler vi. Skal vi se, har ikke du det på... Nei, det skulle jeg hatt, vet du. Det er vel dette. Hvor er dem? Der kommer premiene, som er så mye som... Og selvfølgelig godteri egg bak som trøstepremie. Veldig bra innsats, det må jeg bare si. Hva er det vi fikk på her nå? Gunnar. Gunnar. Påskeegg. Påskeegg. T-skjorte. T-skjorte. Ah, fete premier! Skumgummi. Skumgummi? Nei, bil. En bil. Bil. En bil. Veldig digg. Og en jordklode. Gratulerer med seieren. Tusen takk. Veldig bra. En applaus for innsatsen og gutta og jentene. Bli med bak og få påskeegg. Skal vi se. Ok. Da skal vi videre. Oh yes. Veldig bra! Ah, denne veien, gutter! Denne gutter, veien! Gutter, gå av scenen denne veien her. Er de fremdeles bonden sammen? Åh, de liker å være bonden sammen, de! Jeg tror det! De har så fine siamesiske tvillinger, at det... Men utrolig kule kostymer på de andre! Ja, vet du hva? God innsats, altså! Jeg håper de stiller opp på den der saken i morgen. Ja! Ja! Det bør de! Ja? Ja! Stilig! Ok, er det noen flere som er klare for å vinne litt premier og være med og være litt aktive her, eller? Ho-ho! Åh, dæven! Vet du hva, jeg må bare spørre. Arne? Det er så kult! Ja, når du har hørt det i 5 år, så er det ikke like kult, men ok. Jo, da, det er alltid kult! Yeah! Vi skal videre. Har du lyst til å introdusere den neste leken? Den neste? Det er bare for de som er aller flinkest på montering. Ja, det var noen som var det. Og dette her trenger vi 4 deltakere til. Ja, du hoppet så godt. Opp. Ja, da har vi 1. Du, opp. Hemmelig. Du, opp. Og en til. Da vil jeg bare fortelle at den konkurransen her blir litt annerledes enn de vi har hatt. En liten vri. Ja, kommer til å få en liten vri. Ok, skal vi hilse på deltakerne først? Hei, hvem har vi her? Kevin. Hei, Kevin. Hvor gammel er du? Jeg er 19. Og du kommer ifra? Oslo. Veldig deilig å ha deg her, altså. Hjertelig. Så skal vi ta en liten hilsen for deg, Nilsen. Ja, hvordan? Nei, vi bare sender ut en hilsen. Hei, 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 alle sammen! Og hvem er så denne karen her? Andreas. Du er Andreas? Hvor er du igjen fra? Ås. Ås, det er jo langt stykke her for deg også. Ja, litt. Litt, ja. Halla! Hei. Hva heter du? Emil. Er det fett på Tegel, Emil? Ja. Burde ikke du vært stengt inne i snikkebua? Nei. Er du sikker på det? Ja. Ikke gjort noe rampete? Nei. Ja, veldig bra. Kult, hvor er du fra? Trondheim. Trondheim. Å, du har reist litt! Ja, veldig kult. Hvem har vi her? Andreas. På? På? Hæ? Ja, i? Ås. Ved siden av? Ås, ja, nemlig. Er det noen som representerer Ås her, eller? Ja! God del for Ås. Det var 2 apekatter der borte, jeg vet ikke. Det der, du finner dem i losten sant på veien ut. Disser du Ås? Nei, jeg disser ikke. Jeg ser ikke en ku? Kule Ås, gutta. Dritkult. Ok, den konkurransen her har en premietwist. Fordi... den som vinner nå har muligheten til å satse den premien som man får her i morgen for å få en større avkastning, en enda fetere premie, men det forutsetter at man må ha en litt bedre rundetid i morgen. Så det er i hvert fall twisten. Så det spørs bare om dere er villige til å gamble. Føler dere har nok flaks, så er dette leken for dere. Er du en gambler? Tja. Liker du å satse litt? Det er jo det. Ja, den som ikke våger, den vinner ikke. Pleier du å gamble, eller? Ja, en del. Ja, har du tapt mye penger på poker? Nei. Det har ikke jeg heller. Veldig deilig. Bare tullepenger, ja. Bare? Bare tullepenger. Bare tullepenger. Veldig bra.
Ja. Tror de begynner å bli klar? Er dere klare? Har dere skjønt hva dere skal for noe, gutter? Ja, det. Dere skal montere sammen disse flotte stolene her. Og den går for to ting. Dere skal gjøre det både raskest og best. Og det er også viktig at dere er nødt til å bygge den ferdig. Hvis ikke det, så blir dere diskvalifisert. Den er nødt til å bygges helt ferdig. Men vi kommer til å teste den for å se hvilken som er best, så dere kan få poeng. Det hadde vært kjempefint. Jeg bare dytter den litt lenger frem her da. Kan du komme deg litt lenger frem på scenen? Og så er det utrolig viktig, gutta, at dere monterer disse stolene skikkelig. Fordi disse stolene her blir brukt i neste konkurranse i Fun & Games. Skjønte dere det? Dere må montere disse riktig, altså, fordi det går på tid, og det går på riktig montert stol. Den må være korrekt forstått. Yeah. Beskjed mottatt. Veldig bra. Ok, da lurer jeg på, er vår kjære ærede dommer klar for å ta tida? Han ser klar ut. Er våre deltakere klare for å montere litt grann kontorstol? Ja. Sett dem i gang, da. Ta så sett dem i gang, Michelle. Kjør på! De gutta river opp pappen, heller ut delene. Veldig effektivt. Jeg hiver støv over alle kanter. Bare pass på så dere ikke blander. Woo! Oh, det var jo en taktikk. Av med plastikken, ja. Her flyr innpakningsplastikk og papp veggimellom. Jeg tror disse, hvis jeg har vært på TG et par ganger før, så har de montert en gang før. Det ser ut som gutta har montert kontorstol før, ja. Yes. Har du oversikt på alle delene her? Nei. Ikke? Jeg vet ikke om jeg skal bruke sånne skruenøkler. Men hvor er... Har du alle delene? Det tror jeg. Hvilke deler er det du mangler, da? Kanskje skruenøkler, jeg vet ikke. Mangler kanskje skruenøkler? Han vet ikke. Det, hvordan går det med deg her? Er det bruksanvisning, eller? En bruksanvisning? Det, kom igjen, det er en kontorstol. Ja. Har du alle delene, eller? Jeg håper det. Ja, det ser veldig lyst ut. Du skal se denne karen her, han slår fra seg som bare det. Han skal vinne. Ja? Ja, her brukes det makt. Jeg liker innsatsen, altså. Er du hardslående? Ja. Ui. Har du bygd en kontorstol før? Ja. Før. Jeg er veldig spent på om disse to klarer å skille hvem som er hvem sine deler, jeg. Ja, nå begynner jeg å bli litt nervøs for det. Jeg synes alt er liksom blandet i en sånn stor, fin haug på midten her. Det er en annen grunn til hvorfor det er veldig viktig at disse kontorstolene er bra. Åh. For jeg skal bruke de senere, sånn, når jeg sitter bak pulten. Det var egentlig derfor vi hadde denne leken. Se her, ja. Her er du i gang med noe som begynner å ligne på en stol. Ja, jeg mangler fortsatt det der skrusettet. Nei, det finner du. Det er, så mangler du noe. Ja, men det mangler skruesetet da. Du må jo sjekke opp i boksen da. Se her da. Hva er det du har finnet å skru med? Umbraco. En god gammeldags Umbraco. Yes. Hvor mange kanter er det på en sånn en? Tusen. Tusen? Jeg kan ikke telle, så jeg vet ikke helt. Veldig greit. Se her da. Her jobbes det i ro og fred. Det virker litt sånn der samlet og konsentrert og greier. Føler du du har oversikt, eller? Ja, litt. Ja, veldig bra. Føler du deg stresset når jeg står her? Nei. Er du helt sikker på at du ikke føler deg stresset når jeg står her? Ja. Helt sikker? Det er litt grann, da. Du, Michelle, begynner du å bli litt usikker? Det ser ut som at han mangler en skrue. Mangler en skrue? Eller kanskje han har vært en skrue for mye. Kanskje det er det der. Se her, ja! Vet du hva, når jeg tenker meg om, så tror jeg faktisk ikke jeg har montert en kontorstol. Det har aldri jeg gjort heller. Jeg har ødelagt en kontorstol. Det var vel noe som det vi kommer til å gjøre med neste lek jeg holder på med. Ja. Det skal bli spennende å se hvor lenge disse kontorstolene lever også. Ja, jeg skal jo bruke disse. Jeg håper de er godt satt sammen. Hadde dere satt dere i en av disse stolene her, eller? Er det noen av dere som sitter i de der campingstolene? Ja, at du er. Hvor var nøkkelen? Jeg var under stolsetet. Var den under stolsetet? Jeg er litt flaut. Er det der du pleier å legge ting, eller?
Nei, det ikke akkurat deg. Jeg pleier å legge ting I kjøleskapet. Du sikker på at du har montert denne riktig vei, så du tilter bakover, ikke forover nå? Ja. Det veldig bra. Det rimelig sikker. Rimelig sikker. Det kult. Ok, Mr. Man, how are you laying in? Det greit. Nei, helt greit. Ja, vinner du denne her da? Lett. Ja, lett. Han nailer den. Dødsbra. Ja, han får god hjelp av vennene sine fra salen. Se her da. Det en som har en heia-gjeng. Ja, hva stemmer det? Det gutta fra Ås som hjelper deg å gåre. Veldig bra. Hvem gutta fra Ås? Hvem heia-gjengen? Ja. Ja, få et lite heia-rop fra Ås her da. Yes. Vi har flere vinnere fra Ås her, ser jeg. Du er jo ikke selv en ku også, sant? Ja. Ikke meg. Det en anonym ku. Den verste typen ku. Reiser inkognito. Sjekk her da. Tror du det blir sittekomfort? Ja, spørs. Ville du latt mora di sitte på den her? Nei. Det bra. Jeg tror han glad I mora si. Det liker vi å høre. Se her ja. Det ser ut som at du har fått litt mer kontroll på sakene. Ja, jeg håper det. Følger du bruksanvisningen? Prøver. Ja. Startet du uten, eller? Startet uten. Hvordan funket det for deg? Det funket greit med så det forskjellige størrelser på skruene, da. Ja, ikke sant? Mammo, sa de ned, så fungerer det. Wow! Jeg kommer litt nærmere, ja. Jeg tror noen som leiter etter noen borti der. Hvem det som skal sitte I de stolene? Den lurer litt jeg på. Jeg vet ikke helt om jeg tør. Hæ? Jeg vet ikke helt om jeg tør å sette deg I disse stolene etterpå. No offense, men... Stolen heter jo Oscar. Kjenner du noen som heter Oscar? Noen, tenker jeg. Du, vet du hva? Jeg fikk nettopp en beskjed inn på øret her, ja. At I den konkurransen her så kommer vi til å kåre to vinnere, fordi det så utrolig bra innsats på kontorskruingen her. Så har vi to stykker som kan gamble premiene sine I morgen med en større innsats og en forbedret tid. Så kan de få enda fetere premie. Det litt ordentlig, eller? Ja. Nå har du altså 25% sjanse til for å ryke av gårde med en første premie. Ja, bra. Og satse I morgen. Kommer du til å gamble I morgen da, eller? Ja, tror jeg. Ja, all in! Yes! Begynner du å føle deg ferdig? Finner du hva som opp og hva som ned? Det stemmer. En gang til? Ja, det skjønner jeg. Se her, da. Kim, kan du være den som prøver? Jeg tror ikke jeg jeg tror det for lett, altså. Altså, vi har godt grokjøtt I familien min, så jeg skal ta oss og tørre å prøve sitt I de stolene her. Eventuelt får jeg bare ta spring opp og hoppe opp på deg, så får vi se hva de tåler for noe. Altså, de bør jo tåle litt, fordi de skal faktisk brukes skikkelig etterpå. Jeg gleder meg veldig til å introdusere den neste leken, hvor vi skal bruke disse stolene videre. Det blir veldig gøy. Vi har jo kjøpt en ekstra stol. Var det noen som kjøpte en ekstra stol for å ha den bak? Det ganske greit å sette dem sammen. Men så satt han en feil. Så prøvde han å lene seg bakover. Det gikk ikke så godt. Lente seg fremover, så ble han hevende av stolen. Så, ja. Han satt til den feil. Derfor skal du teste stolene. Ja, det helt greit. Se her, ja. Ok, her litt sånn der skvis og klem og dytt og... Ja. Ja? The old fashioned way. Det litt sånn, bare dytt inn en god elbow grease, og så sitter den. Ja. Slegge, eller? Hva sier du? Har du slegge? Slegge? Ja. Du må løsne skruer litt. Hørte du det? Du må løsne skruer litt. Ja, ja, ja. Løsne, løsne. Du, dette her ser jævlig bra ut, ass. Ja. Du, du litt sånn selvsikker og kul og god I magen nå, eller? Litt. Jeg tror ikke du skal slappe for mye, ass. Hold tempo oppe. Jeg gjør det ikke så gale, han. Nei, det ser ut som du begynner å komme seg. Begynner å ligne på en stol. Oi, dæsken. Ja, fytte rakkeren. Men du begynner å ligne på en stol, det her også. Ja. Åh, jeg skal til en massasjestol her. Det var deg. Kanskje litt stress å dra med seg. En sånn automatisk stol som bare masserer og knær I timesvis. Deilig, ja. Nei, gutta I midten her. Nå må dere få opp farta. Dette holder ikke, altså. Men se her, da. Dette begynner å ligne på noe. Var ikke du som representerte Ås her? Jo. Ja. Bring it! Du kan ikke gjøre skam på oss. Nei. Du
Nei. Se her, ja. Få litt motstridende beskjed her. Jeg imponert. Jeg rett og slett imponert. Du en sånn IKEA-mester eller noe sånt på å skru sammen saker og ting? Ja, litt. Det som regel du som blir satt på saken når det kommer flatpakker hjem, eller? Ja. Du ser jo det, han får jobben gjort i en fei. Ja, det ganske bra det. Nå snurrer denne stolen. Oi, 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 oi. Yes. Perfekt. Du får litt hjelp. Se her, da. Pass på at du ikke trør på noen av delene. Are you screwing them the right way? Yes. Skru. Skru. Wow. Du, det ser ikke ut som det mangler mye her nå, altså. Nei. Ok, den kan jeg prøve. De andre kan du prøve. Greit, du skal få prøve den. Eller er det dommeren som skal prøve? Det må jo være objektiv prøver. Hvis det faktisk er noe feil, så tror ikke jeg klarer å utløse med min vekt. Ja, det skal bli spennende å se om disse stolene her tåler noen ting i det hele tatt. Altså, jeg har litt tro på den her. Han kan jo faktisk bruke litt tid nesten. Her har vi råd type, den skal bygges sånn og sånn. Her har vi råd type, kjappere, kjappere! Altså, jeg tror det enkleste her er å bare gjøre på din måte. Ja, jeg tror det. Bare kjøre på og gjøre det som passer deg best. Og, oi, har du sett på maken? Ok, dette er godt. Har vi dommeren ført med? Du, det er denne må du holde på litt lenger med, altså. Ok, kult. Jeg foreslår at du bare blir sittende og slapper av litt, ja. Ja. Først ferdig. Hvordan føles det? Bra. Ja, det er bra jobba. Du, kan du heise opp den litt sånn, eller? Ja, det kan jeg sikkert. Ja. Åh, han kunne heise den litt for meg. Liten applaus. Du, det vi hører fra publikum er at de er feil vei. De er feil vei? Prøv å vippe stolen. Kan ikke sitte. Ja. Ja, men du må dra ut den. Hvis jeg blir hevet navnet, så blir jeg sur. Ja, det kan jeg. Feil vei! Du, kompis, nå vipper du feil vei her. Det må du fikse, altså. Ja. Ja, det må du fikse. Full fart, Michelle, ut av stolen. Man hører på publikum. Kan ikke du vise dem hvordan denne stolen skal tilte? Nei. Jo, kan ikke du vise dem hvordan denne stolen skal tilte? Oi! Oi! Ja. Han tilter. Veldig fin tilt. Du, hjelp han litt da. Hjelp han litt da. Kom igjen! Hva slags skru er det vi har her? En fin skru. En hva for noe skru? Begynner du å bli litt lei? En jævla skru. Ja. Kom igjen, bare litt til nå. Det må jeg si. Er det IKEA her? Nei, dette her er Jysk. Det er nesten her. Same, same. Jeg tror ikke han er så glad i hverken IKEA eller Jysk. Ja, veldig bra. Hva sier du? Bare kaller det sitt-underlag. Sitte... Ja, men jeg kaller det sitt-underlag, ja. Ja, det er jo bare to veier, da, så... Ja, det er litt sånn 50-50. Litt som med jenter. Litt sånn som med jenter, sier han. Litt sånn, tilter han den veien, eller den veien? Oi, oi, oi! Jeg sitter jo, så er det nesten da. Du må feste armene! Å, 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 å! Har du gitt opp? Ser ut som at Ås begynner å nærme seg her. Jeg synes de gutta her gjør så utrolig god jobb, jeg. Alle sammen. Ja, hvis jeg tar en kontorstol og monterer senere, så skal jeg huke fatt i han. Jeg setter pris på åndens sportsånden hans.
Nei, nei, vi må få stolen ferdig. Kom igjen, kom igjen. Bare å sette i gang. Kan få en ekstra trøstepremie hvis du gir stålet på. De veldig flinke til å bygge de foran her. Vi har hevet ut råd i hele dag. Tre stykker. Det er ganske så bra. Det mangler bare å stramme noen skruer her borte, så har vi den tredje boks. Føler du at du ligger i rute nå? Nei, altså, nummer tre, det er ikke bra nok det, altså. Ja, vi må jo sjekke tilten og greier her borte først, da. Ja, ja. Ja, Michelle? Ja? Sjekker du tilten, eller? På den her? Ja. Er han ferdig? Måtte du ta den på ny? Måtte du ta den på ny? Ok. Få se deg tiltet bakover da. Oh, han har fått inn tilten. Yeah! Oi, oi, oi! Show off. Det er jo litt viktig at vi får ferdig alle fire stolene. Vi skal jo bruke disse her i neste konkurranse. Det er jo helt avgjørende. Vi kommer oss rett og slett ikke videre før han er ferdig. Det er nesten så jeg får lyst til å hjelpe meg. Får lyst til å sette meg ned og hjelpe den litt. Se her! Ok, er den på plass? Kontroll sitt! Er den ferdig? Er armlenene feil vei også? Og vi tilter. Vi tilter bakover. Men det sies noe greier om armlen og feil vei. Jeg synes det går riktig vei, eller? Armlenene skal utover, ja. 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 Ja, ja. Ja, det er jo svensk, tross alt. Nei, svensk produsert, tross alt. Men får la det gå som et minuspoeng. Trengte du bruksanvisninger, eller? Nei. Nei, du klarte det uten. Ja. Du, brukte du bruksanvisninger? Nei. Ja, fy fader, du har skills, altså. Sitter røkkeren. Ja, han kan det. Ikke bruksanvisning, ingenting. Bare blubb. Har du gjort dette før? Har du bygd mye Lego? Ja. Bygg Lego, folkens! Ja. Se her, han begynner til med å rydde opp etter seg. Dette er et pluss i boka, poeng. Altså. Ja, dette her er ekstra poeng. Skal ikke dere også? Ekstra poeng? Ja, ja, ja. Dere tjener litt på det, altså, gutta. Dere tjener litt på det. Etto! Du står 15 minutter ifølge bruksavvisningen. Ja, hvor langt har vi kommet? 20 halvtime. Jeg er veldig spent på å se tidene til disse gutta, altså. Ja, vi jobber vel fortsatt med den siste stolen. Har du kunnet hjelpe videre? Wow! Gidder du hjelpe videre? Jeg kan si at det var noe ganske 20 minutter monteringstid. Vi har slått ny rekord på å montere en sånn stol her i dag. Jeg vil si det. Vi står 15 minutter og 5 minutter fra deg til med press på scenen, og vi som står og puster i nakken er jo ikke dårlig da. Nei, jeg synes det er utrolig bra innsats. Utrolig raskt skrudd opp, altså. Hva er det med han der? Et par ballonger til nå, så kan jo han fly i skipet. Woo! Se her, da! Nå får vi se om flere kokker blir mye sølv, eller? Altså, her har vi en som vinner utrolig mye på miljøbevisste handlinger og veldig god sportsånd. Yes! Alright. Er du klar for å ta oss og sette hele premien din som innsats i morgen, eller? Ja. Fordi hvis du tar så den premien da, som er første premie, som man er nødt til å satse,
Den som forbedrer tiden sin best I morgen, ja. Den får oppgradert den premien. Nå heftig. Du klar for å oppgradere første premien din, eller? Ja. Ja. Jeg veldig nysgjerrig på første premien. Jeg gleder meg til å ta tida på deg I morgen her på scenen, ja, altså. Det skal bli veldig spennende. Hæ? Du burde kanskje nesten vært lov til å bruke eget verktøy. Det jo veldig viktig å komme godt forberedt på TG. Så altså, det de to beste som går videre her nå, som har muligheten til å sette sin premie som innsats og høyne den I morgen. Men det forutsetter at han må knuse tiden I morgen. Så hvem det her som best? Ja, da må vi jo høre med dommeren vår. Vi må få den siste stolen I boks. Så hvem best? Men, Michel, jeg synes det begynner å bli litt stille her. Kan vi høre, det noe? Arne! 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 Ja, det bærer bra, altså. Det så deilig å få litt respons. Nå ser jeg at jeg våkna litt I hvert fall. Vi blod litt I gang igjen. Vi begynner å gå fremover med denne her nå. Ja, se her. Teamwork. Vi begynner å nærme oss. Du, dette her liker jeg veldig godt, altså. Hva sier du? Jeg får fortsatt påskeegg. Men du får fortsatt... Men jeg fortsatt får påskeegg. Du får selvfølgelig påskeegg. Bare det. Da det greit. Jeg synes nesten du skylder meg påskeegg, jeg. Jeg kan få noen biter. Ok, da sier jeg... at vi har ett minutt igjen å montere på. Nå må dere få ferdig den stolen her på ett minutt, altså. Nå må dere få ferdig den stolen her på ett minutt. We gotta go. The show must go on. Og de sitter bare her og chiller. Det ser veldig deilig ut. Jeg skulle ønske jeg var på den siden av scenen akkurat nå. Se her, ja. Åh, et stol på under ett minutt. Vær så god. Ta så sett deg, da. Jo, du det tør du. Vær så god, sitt. Og en applaus! Woo! Yeah! Ferdig montert. Veldig bra. Den som venter på noe godt, venter ikke forgjeves, som du så sier. Det sånn, siden jeg brukte lengst tid. Ja, veldig bra. Ok, dødskult. Da har vi fått noen tider her. Og vi har vel to veldig gode tider. 10.26 og 14.08. Vi har... Første som ble ferdig gikk på 10.26. Og neste mann kom på 14.08. Det halvparten av den tiden det beregnet å håndtere en sånn stol. 10 minutter! Veldig bra jobba! En liten applaus, folkens! Ja, veldig bra! Du videre I morgen. Jeg gleder meg til å se deg på scenen I morgen. Da må du satse premien din. Og skal vi se, hvor var neste mann da? Hvem var neste mann da? Var oss? Oss? Gratulerer! Veldig bra jobba! Du også med videre, og kan sette inn innsats I morgen. Er du klar for det? Har du flaks nok til det? Nei, jeg tror ikke det. Du tror ikke det? Nei, jeg tror ikke det. Du, jeg tror altså... dette her greier du. Du tross alt Ginger, og de har ekstra lykke. Har du ikke det? Kom igjen! Nei, nei. Du, nå må du vise frøkene hva du laget, altså. Hæ? Kom igjen, da. Du må sette inn all in. Ja, jeg tror du klarer å... Få den ferdig litt raske, altså. En av dere villig til å satse... Ja. Du villig til å satse premien din? Det er jeg. Hvis du får en premie, så du villig til det? Altså, jeg vet ikke hva jeg satser, da. Nei? Men så... du sier deg villig? Ja. Da får du premien I dag. Beklager! Premier til deg! Premier til deg! Yes! Vi liker de som har flaks, og de som velger å gøtse! Veldig kult, veldig kult! Men, for allikevel påskeegg! Gratulerer til alle sammen! Stikk ut og få påskeeggene deres! Tusen takk for monteringen, det trengte vi! Og nå skal det bli spennende å se om de stolene her holder I neste runde, altså! Gutta, før dere går! Kan dere velge
en dere vil ha opp på scenen, hver av dere? Oi, nå velger du en vil ha opp på scenen. Du velger en. Du velger en. Se her, ja. Ferdig valgt. Hei! Så koselig! Veldig bra! Da sier vi velkommen til de nye deltakerne, og ut med de gamle! Ut med de gamle! Ut med de gamle! Nå har vi fått fire nye. Ut med dere! Ut med dere! Å, nussing og sussing! Du, er dere kjærester? Ja, nesten. Nesten? Ja, vi er det. Og hvor lenge har dere datet og flørtet? 7 måneder. Å, så spennende! Så koselig! Har du det gøy på TG, eller? Ja, kjempegøy. Er du klar til å finne ut av hva du skal bruke den stolen her som han har montert til deg? Jeg antar at jeg skal snurre på den. Du antar at du skal snurre, ok? Hvem vil du sitte og rope hei til? Det er Kjetil! Hvem er Kjetil? Er det også i One Piece, eller hva er det? Ja, det er han i One Piece. Ja, same, same når de er så lange. Ja. Er du spent hva du skal bruke kontorstolen til, eller? Ja, litt. Ja? Jeg kan love deg at det blir litt sånn ekstremsportaktig. Ja, det er bra. Og du, hva heter så du? Nei, du rydder oss. Er du klar til å leke en litt med disse kontorstolene? Ja. Ja, sikkert. Sikkert? Ok. Ja. Er vi klare? Da har jeg fått høre at vi har lagd en firkant nede på gulvet her sånn. Skal vi se, nå skal vi bare finne den. Er det noen som ser firkanten, eller? Andre siden. Her, borte! Ok, folkens! Finner du den, Kim? Her! Ja, ok. Her er firkanten. Og hvor går startskuddet? Det er jeg veldig nysgjerrig på. I hvert fall det som er litt av kluet, er at vi skal videre til neste aktivitet. Kan ikke du begynne å forklare den litt, Michelle? Neste aktivitet er curling. Dere skal bruke disse kontorstolene til å curle. Har dere holdt på med curling før? Ja, mini-curling. Mini-curling. Mini-curling, ja. Da skal vi ta hver deres stol og bære ned til Kim. Hva er det vi skal bære ned den? Yes, så tung er den ikke, ja. Da vil jeg ha alle deltakere, alle stolene ned hit til meg. Gå ned til Kim, gå ned til Kim. Ned til Kim Daniel. Så herlig. Nei, du skal ikke. Nei. Du skal ikke slå ned noen i dag. Skuffende. Så det vi gjør er at vi tar med stolene bort hit. Beklager, en liten kontrabeskjed. Litt sånn... Skal vi se om vi slipper feedback når jeg står her oppe. Slipper vi feedback når jeg står her oppe, det gjør vi. Kjempebra! Det vi trenger, det er deltakere til å sitte i disse stolene, så kan vi få fire frivillige. Først mann opp i stolene. Fire stykker. Vi mangler en. Veldig bra. Ok. Er du fornøyd med din... Skal jeg forklare veldig kort hva curlingen går ut på? Dette her er menneskelig curling. Alle sammen, nå er det veldig viktig at dere deltakerne lytter til hva jeg sier. Her oppe på scenen, folkens. Dette er menneskekurling. Nå skal dere sende den deltakeren som dere har i stolen foran deres, nærmest krysset. Og jeg sier bare at hvis det er noe usportslig ånd, at man dytter litt hardt så folk krasjer og dulter og sånt nå, da blir det diska, da får dere ikke påskeegg. Så vis litt sportslig ånd, og så skal vi spille menneskekurling. Og det er veldig enkelt. Det er bare om å gjøre at den dusten du sender av gårde skal bli sittende nærmest krysset. Yes, ingen knusetenner. Ingen skrubbe albuer. Yes. Ok. Da tror jeg rett og slett... Nei, vi skal sende ut en og en. Så da rurer jeg rett og slett om vi skal starte her. Ja. Hei, hva heter du? Benjamin. Ja, du heter? Benjamin. Benjamin, og vi har... Jakob. Fra Ås, begge to, eller? Nei, Nesodden. Ja, Nesodden og... Ås. Ås, ja, veldig bra. Er du klar til å sende den første kula av gårde? Jeg vil det. Ja, da vil jeg anbefale at du plasserer han midt i midten. Lykke til. Takk. Åh, du har veldig god glid på disse kontorstolene, da. Så her, bli sittende, bli sittende. Veldig bra.
Og vi er klare for neste menneske. Vær så god beskjed. Du klar til å bli dyttet? Ja, Du klar? Ja. Du klar til å dytte? Ja, ja. Ja, du ser litt nervøs ut. Ja, han var litt det. Ok. Litt nærmere. Startpunktet litt borti her. Klar, ferdig, kål. Å, du ser han triller så smooth og fint av gårde, vet du. Ja, det var ikke et dårlig kast. Applaus for en veldig fin menneskelig curlingball. Det gikk jo ganske bra det. Og her har vi huset har holdt på litt med curling også. Hva sa du? Du har jo holdt på litt med curling. Masse mini-curling. Du klar for å sende din første menneskelige curlingball? Altid klar. Altid klar. Og vet du hva, da tror jeg rett og slett bare skal si vær så god og curl. Ja, vær så god. Åh, hun dytter, og de krasjer! Ja, det var veldig hyggelig. Se her da! Det må være den kuleste curlingkula jeg har sett. Ja, kul og kule. Hva det du heter for noe? Kjetil. Halla, Kjetil. Hvem det som sender Kjetil av gårde? Arne. Arne! Oi! Og da går den siste menneskelige curlingballen. Lykke til! Åh, han har smooth sailing og sklir ut på siden! Ok! Hvem er vinneren? Skal vi ta oss og finne de to som er kommet nærmest krysset? Skal vi se? Det er vanskelig å bedømme dette her. Hvis vi starter på midten, her sånn, og så teller vi ut herfra. Skal vi se, det blir 1 fot, 2 fot, 3 fot, åh, 4 fot, 2,5. Skal vi se, 1 fot, 2 fot, 3 fot, 4 fot, du er 4,5. Bort her da, den ser litt lengre ut. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok, de to nærmeste er her sånn. Hopp og spredt, gutta. Gratulerer, det var dere to nærmeste. Ta med dere stolene opp på scenen. Og så kan eieren av stolene. Og dere som ikke kommer videre også, ta med stolene opp på scenen. Alle sammen av deltakerne opp på scenen. Hva? Ja. Ja, utrolig bra, utrolig bra innsats. Hvordan var det å sende en menneskelig curlingball? Det var kjempegøy. Jeg vil gjøre det igjen. Ja, vet du hva? Kanskje vi får det til en gang til neste år. Vet du hva? Tusen takk for innsatsen alle sammen. Gå bak og få premier og trøstepremier og påskeegg. Alle sammen, alle som en. Ut med dere å få premier og en stor applaus til curlingballene! Ja. Hva flinke curlingkuler det. Nemlig. Jeg synes det var ganske stilig. Kan ikke du sjekke hvor langt jeg sklir den veien der? Kan ikke du prøve å sende meg bortover den veien der? Bare, ja. Bare. Love it. Men du, skal vi videre, eller? Ja, vil dere ha litt mer, eller? Er det flere som er klare for å komme opp på scenen? Er det noen av dere som føler dere heldige? Do you feel lucky? Ja, det var det. Ok. Da skal vi ha 5 deltakere. Alle mot alle. Oi. Woo! Deg! Ja, han blunket. Han blunket. Vi må ha en jente. Vi må ha henne her. Yes, deg! Ja, kom opp på scenen. Hun med det veldig stilige håret. Ja, jeg må ha deg, altså. Jeg må ha deg. Ja, du, like Iron Maiden. Kom opp. Hvor mange har vi nå? Nå har vi 4, så må vi finne en spesiell en nå. En spesiell. Hvem mest spesiell der ute? Ah, du, blått deg, der hopper veldig høyt. Kom her! Heisan Hoppsan, hva heter du? Jeg heter Halvor. Heisan Halvor, hvor kommer du ifra? Hamar. Hamar, velkommen til Vikingskipet. Du er jo på hjemmebane, du. Ja. Det blir veldig lett å konkurrere på hjemmebane, gjør du ikke det? Spørs på konkurransen. Nei, det er bare knusrem. Ja. Ja. Hvem har vi her? Markus. Hallo, Markus. Hvor er du fra? Jeg er fra Hamar. Ja, det er kult. Hvor gammel er du? Jeg er 17. Ok, vi har 2 gutter på hjemmebane her. I like! Og her har vi også en jente. Veldig kult også. Takk. Og du har til og med en diamant på tann nå. Blendende svitt smil. Og du føler deg heldig nok til å være med? Å, ja. Og du, hva heter så du? Mats. Mats, er du klar? Ja. Ja. Og du var veldig flink til å hoppe, du skulle vært med litt tidligere. Joa. Joa. Jeg sa jeg var litt opptatt av å spille.
Du var? Var litt opptatt med å sitte og spille som alle andre. Det helt lov. Det veldig lenge siden jeg har spilt på Ginnorma. Spilte veldig mye Dota en gang før I tida. Jeg tror ikke helt Kim vet hva det men du vet hva Dota Om jeg vet hva for noe Dota. Ho? Dota! Hva for noe? Nei, never mind. Never mind. Never mind. Ok, skal vi forklare dem hva vi skal gjøre for noe nå? Yes, for denne leken går ut på at dere skal være heldige. For vi liker best når folk litt heldige. Hvis du går på en jobbplass og søker jobb der, og de har masse bunker med søknader, så tar de den øverste bunker og hiver den I søpla. Så de resterende igjen, de var de heldige. For du vil ikke ha de med uflaks, du vil ha de med flaks. Og det vil vi ha nå. Så, dere skal få lov til å være med på blindequiz. Dere skal få bind på øynene, og dere skal ikke se om dere svarer rett eller galt. Dere får en lapp I hver hånd som sier om det fløyp eller det fakta. Så dere må bare gjette løs, helt vilt, på de spørsmålene vi gir dere. Så her handler det kun om flaks. Lykke til! Yes, da skal vi ha på bind for øynene, så bare knyt på bind for øynene. Sørg for at dere ikke ser noen ting, stramt og hun har hatt bind for øynene før. Det ser vi. Se her, ja. Inn I det dype mørket, der hvor ingenting kan ses, anes eller oppdages. Veldig bra. Se her. Begynner de å bli blinde. Opp med hånda. Å, denne har så litt lurer, faktisk. Yes, der har dere ekkert. Der, tenker jeg. Opp med den andre. Sånn, ja. Okay. Kan du se noe nå? Nei. Opp med hånda. Sånn, ja. Hvis alle sånn mager tar opp hendene sine. Sånn, ja. Ikke, ja, veldig rett ut foran deg, så skal du få noe kort her, sånn. Da holder du hendene dine rett ut foran deg. Holder du bare hendene rett ut foran deg, så skal du få to kort I hånda. Her, sånn. Her kommer de. Her sånn, her. Så, yes. Veldig bra. Han skikkelig blind, altså. Han får ikke med seg noen ting. Og så andre hånda. Der, ja. Nydelig. Skal vi se noe. Tusen takk. Aha. La meg se. Ok, alle sammen. Skal vi ta annen kver? Ja, det kan synes jeg. Kan jeg begynne? Da, du begynner. Jeg vil gjerne begynne. Damle først, ja. Ok. Da skal dere ta opp enten høyre, eller venstre hånda, når jeg sier et spørsmål. Dommeren kommer til å notere. Og dere kommer ikke til å ha peiling på hva som er hva. For siden dere alle sammen blinde, så kan dere ikke høre fra publikum hva som rett eller hva som galt. Nummer 1. Du en gutt? Ta opp deg, Narke. Kom igjen. Ja, da skal du svare med fleip eller fakta. Dere må rekke opp en hånd. Du må ta opp en hånd. Ja, ok. Godt å vite. Ja, siste mann. Du må ta opp hånda. Du må ta opp enten høyre eller venstre hånd. Ja, det du skal gjøre nå ta opp enten høyre eller venstre hånda di. Og du skal bare gjette hva som rett og hva som galt, fleip eller fakta. Ok, så... Så altså... Hva det jeg skulle si? En gang til? Jeg glemte hva jeg skulle si. Glemte hva du skulle si? Oi, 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 kom her. Du må ta ned båndet litt. Går det greit? Yes. Sånn. Det du skal gjøre nå ta opp en av hendene, enten høyre eller venstre. Det uavhengig av hvilken. Så kan vi begynne med å ta opp høyre hånda for denne gang. Ta opp høyre hånda. Enda litt høyere. Der, yes. Da har vi en. Da det bare å ta ned hånda igjen. Nydelig. Alle hender ned. Kjempebra deltakere. Dere klare for neste spørsmål? Dere skal da tippe om neste spørsmål fleip eller fakta ved å rekke opp høyre eller venstre hånd. Og da kommer spørsmålet. Vikingeskipet sto ferdig bygd I 1992. Dette fleip eller det fakta? Så, ta opp en hånd hver. Ja,
Har alle sammen en hånd oppe? Ja da. Da har vi fått et svar fra alle sammen. Hold det oppe. Vår kjære dommer, har du notert? Veldig bra. Ned med hendene. Da er vi klare for neste spørsmål. Michelle? Neste spørsmål er... Gallepiggen er 2649 meter over havet. Fleip eller fakta? Å, må ta på hånd. Ja da. Det her. Har du fått med deg? Yes. Svaralternativene er notert. Ned med alle hendene. Og da kommer neste spørsmål, som er spørsmål nummer 4. Og da lurer jeg på, er det fleip eller fakta at Oslo er Norges hovedstad og aller største by? Fleip eller fakta? Gode geografikunnskaper ute og går. Det som er så deilig er at de ikke aner hva de svarer for noe. Ja, ned med hendene, gutter og jenter. Skikkelig jente. God kunnskapstest. Ok, neste spørsmål. Spiller DJ Mew live her klokka 1 i kveld? Fleip eller fakta? Opp med noen! Du hørte ikke spørsmålet? Nei, det var jo dumt. Du må bare gi et svaralternativ. Spiller DJ Mew live her i kveld klokka 1. Yes, ned med hendene. Takk skal dere ha. Ja, da har vi kommet til spørsmål nummer 6. Alle sammen er klare. Da... Ja, veldig bra. Nå lurer jeg på om vi kanskje ikke må ta oss og dobbeltsjekke deg litt, så du så litt lur ut. Ok. Ok. Da lurer jeg på, fleip eller fakta, er du jente? Det er en som mangler her. Vil du ikke innrømme deg? Kom igjen, opp med nå. Må opp med fleip eller fakta der, ja. Ja, ja. Ja, vi jente. Sannheten kommer fram. Det er bra vi har noen jenter her. Ja. Veldig bra. Tusen takk for svaret. Ned med hendene. Ok, da har vi neste spørsmål. The Gathering har en 300 000 megabit internettlinje i år. Fleip eller fakta? Har noe å si? Jeg skal gjenta spørsmålet. Eller kan du gjøre det, Michelle? The Gathering har 300 000 megabit internettlinje i år. Er det høyre eller venstre arm, folkens? Ja, publikum, er det høyre eller venstre arm? Høyre eller venstre? Er det høyre eller er det venstre? Kan ikke vi få noen svar her, da? Det er venstre, ja. Er du sikker? Ja, han var sikker. Høyre! Høyre! Ok, endelig svar avgitt. Da må dere holde svaret oppe. Der, ja. Veldig bra. Notert og videre. Ned med hendene. Veldig bra. Vi har kommet til spørsmål nummer 8, som er mitt lykketall. Og da må gjerne publikum være med på å anbefale hva som er fleip eller fakta. Da lurer jeg på, Hamar kommune, ligger det i Oppland fylke? Fleip eller fakta? Takk en peiling! Er det høyre eller venstre, folkens? Høyre. Se her, det virker ganske enstemt, egentlig. Yes. Er det notert? Vent da litt, vent da litt. Dommeren har notert. Vi går videre. The Gathering arrangeres i år for 21. gang. Fleip eller fakta? Er det noen av dere som vet det? Ja, veldig bra. Ned med hendene deres. Og da har vi kommet til det tiende og siste spørsmålet. Og da lurer jeg på... Varer The Gathering i 99 timer fra dørene åpner til dørene lukker? Fleip eller fakta? Varer i 99 timer. Fleip eller fakta? Opp med en hånd. Du har ca. 50-50 sjanse. Ja, nemlig. Der har vi fått notert alt sammen. Veldig bra, folkens. Ned med hendene. Da kan jeg gratulere dere med at dere har fullført. Dere kan ta av bind for øynene. Yes. Du må ta... Velkommen tilbake til verden. Så husker du hva du har svart på de forskjellige spørsmålene nå, eller? Mer eller mindre. Det er veldig bra at vi har notert dem for deg. Ja. Ja, herlig. Ok. Fleip og fakta. Så? Ja. Hva tenker du? Ja, så er dommeren til å prøve å regne for harde livet. Du, er du gutt eller er du jente? Jeg er jente. Du virker litt som om du var litt forvirret enn da du rakte på nå. Ok. Ok, ok. Du da, gutt eller jenta?
Gutt. Han trakk litt på det, men det greit. Dommer jobber ennå. Dommer, går det bra? Jeg tror det går bra. Å, regner som en kalkulator her nede. Ja. Jeg hører prosessoren knirke vei. Se her, ja. Da var vi i mål. Tikk, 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 tikk. Pling! Vi har resultatene klare. Nå får vi se hvem av dere som har mest flaks. Eller jukser mest. Syv riktige. Og så har vi nummer to fra venstre. Der det seks riktige. Ah, veldig bra! Og disse to på hver sin flanke har fire rett hver. Ja. Og jenta i midten har fem. Veldig bra. Da var førstepremieplassen. Ja, her. Gratulerer! Ja, takk, takk. Spillbriller, ordnings, styrings. Du, hva er det her for noe? Hva er det? Ja, musematte. Musematte? Ja. Veldig bra. Gratulerer med førstepremien. Takk, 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 takk. Og til alle dere andre, bli med backstage og få påskeegg. God påske. En applaus for innsatsen da, folkens. Yeah! Woo! Fun and games! Fun and games! Er du ladet? Er du klar? Jeg vil videre. Jeg klarer neste dokument, ja. Neste punkt på partet, ok? Vi skal til aktivitet nummer 7, som er tryneleken. Åh, det så ut som at noen var på å være med på den, ja. Åh, ja da. Men jeg vil bare nødt til å informere at vi trenger noen deltakere med sterke mager, og som ikke blir dårlig så veldig fort, altså noen som tåler en trøkk. Hvor mange deltakere er det? Men jeg skjønner ikke hva vi skal med presenninga. Er det tilfelle noen kaster opp, eller? Det ser ut som vi har den første deltakeren. Oi. Ja, du er klar. Ja, og han er klar. Ja, du er klar. Kom igjen. Og da skal vi ha to stykker til. Velger du en? To stykker til, ja. Da velger jeg. Du, kom igjen. Fant du? Er det min tur? Ta oss opp litt da, folkens. Få se dere opp litt grann. Ja, England. Kom igjen, England. Jiha! Veldig bra. Da har vi tre deltakere. Hei, hvor kommer du ifra? Kommer fra Hamar. Du kommer fra Hamar? Ja, jeg gjør det. Hva heter du? Håkon. Håkon, hvor gammel er du, Håkon? Jeg er 17. Nemlig. Velkommen til Gars. Han er ikke så langt unna hvis han skulle tape og bli lei seg. Du kan jo gå hjem til en amor. Hallo? Du ser ganske komfort. Jeg er tøffler. Du ser veldig digg ut. Er det Uggs? Ja. Hva heter du? Alex. Hvor kommer du fra? Drammen. Hvor kommer... Han måtte tenke meg, skal vi se. Nei, slutt, sør for Oslo. Ja, Drammen, ja. Veldig bra. Kult. Er du klar for den neste konkurransen, eller? Ja. Har du litt sånn der godt immunforsvar? Ja. Blir du kjøresjuk fort? Nei. Det blir spennende å se hvordan du holder ut her. Nå ble det litt banning fra denne kanten her. Er du klar? Ja. Ja. Hva tror du denne presenningen skal brukes til? Jeg trener ikke om det er skitten. Nemlig. Da er det bare å stille seg bort til det. Ja, nemlig. Skal vi få alle gutta rundt bordet her? Åh, det ser så deilig ut. Dette her er veldig enkelt, altså, gutta. Fordi tryneleken dreier seg om at dere skal jo ikke bruke noe annet enn trynet. Og det som er så fint, er at oppi hver og en av disse tre, oppi denne, oppi denne, oppi denne, så ligger et egg. Med ansiktet og med munnen deres, så skal dere klare å fiske ut egget og legge det oppi den tomme konteineren. Og den første som klarer å få alle tre eggene oppi konteineren sin, den har vunnet. Og her er det litt sånn ingredienser med litt sånn bobler og rare ting og... Det lukter litt sånn rart og sånn, så jeg er veldig spent på hvordan dere takler dette her. Hvilke rekkefølger de skal gjøre i? Er det noen rekkefølger? Først er det vel... Ja, dere starter på vatten, og så går dere videre. Nei, de begynner på tran. Begynner her? Yes. Så går det på den. Ok. Så går det på den. Nemlig. Da begynner vi på tranen. Kan den bli lagt i midten? Nei. Og så, jeg må bare få lov til å ta oss og legge til at denne leken her er ganske heftig. Så vi har sørget for at den leken her har en ganske heftig premie også. Er det noen som er hypp på en 24-tommers 3D-ready BenQ XL PC-monitor, eller? Nei? Nei, ikke bare det.
Ja, jo, det det hyppig, ass. Ble det plutselig litt verdt det? Ja, ja. Ja, ja, ja. En ny monitor. Det veldig ganske fett. Heldig ingen av de har langt hår, da, i alle fall. Nei, jeg merker gutta skikkelig gira. Så det gikk sånn. Fra han så den, så den. Ja. Okay. Jeg skal bare åpne opp. Er du klar? Ja, er det. Ok, vil du beholde seg litt på skå, sånn? Gi deg best mulig. Så går du videre til det mystiske, uidentifiserte... Ja, tran, maisena, bomull. Maisena, bomull. Veldig... Er dere klare? Dere skjønner rekkefølgen. Det 1, 2, 3, og så det trynet først oppi. Michelle, begynner vi å bli klare for å sette dem i gang, eller? Ja. Har vi dommeren klar? Med stoppeklokka? Da tar jeg litt grann avstand. For dette her kommer til å bli noe jævla kliss og søl. Da sier vi klar, ferdig, gå! Ut med en gang, gutta! Ut med en gang! Der den første. Å, så godt! Det smaker så godt med litt maisena. Å, se der ja! To egg ute. Veldig bra. Oi! Tre i mål! Veldig bra! Supert, fy fader! Det så fint av meg! Det så fint av meg! Du har fått en liten go-tid, du passer den. Du finner du eggeritt, eller? Ja, veldig bra! Se på julenissen her, da! Hvordan føler du deg? Helt jævlig. Det ser ut som at du har fått en facial. Og hva med du, England? Nei, det var lett match. Det var lett match, ja. Men han var ganske flink. Du sa han hadde ingenting i forhold til de andre. Hva er hemmeligheten? Jeg vet ikke. Dette har jeg gjort før. Ja, veldig bra. Altså, dette her så deilig å se det på. Det er jo tross alt sunne greier. Det er jo en facial. Liger du tran? Nei. Men det skal bli godt å skylle noe dette med litt påskegodt. Ja. Et påskeegg som plaster på såret. Se her, da kan vi gratulere England med vinner av ny monitor. Gratulerer! Og få skikkelig kul og sporty innsats, gutta. Du må også bli med bak og få deg et påskeegg. Og det aller siste vi må høre er rett og slett bare et vinnebrøl. Arne! Arne! Hva sa du, Martin? Jaha! Veldig flinke. Dere kom. Det var veldig god innsats, altså, gutta. Du ble veldig fin. Vil du ha litt mer papir, eller? Du... Fly backstage nå, så hils på litt artisten og få dere noe godis å tygge på. Ok, kan noen være så snill og rydde opp det rotet her? Ok, vi er så heldige at vi har fått inn en bonusaktivitet. Dette er kveldens siste, fordi det har vært så bra oppslutning. Så vi er veldig klare. Den siste runden med Fun & Games. Det her, Michelle. Har du også en klar her, eller? Her står det at vi trenger fire deltakere. To lag! Ja! Å, du så klar! Kom igjen! Å, du! Du! Oi! Og så er det min tur. Vi ser... Miss Pink. Og så... Kom igjen da, folkens! Lag litt liv og røre her, da! Dei! Yes! Ja, men hallo! Så bra! Yes! Det kjenner jeg igjen! High five! Var ikke du med i fjor? Miss Pink? Are you coming? Kult! Jeg tror jeg fikk en date i fjor, hun. Så stille! Ja! Hvordan gikk daten? Jo, ja, det gikk jo fint. Ja, for du var med på Snevhvit og de syv... Dørgene eller... Nerder. Ja, ja. Altså, det her er første gang vi har overvektet jenter på scenen. Ja, det er veldig deilig. Få litt applaus for jentene da, gutta! Ja! Hei, hvem er det vi har her? Helene. Hei, Helene. Hvor gammel er du? 18. Hva gjør du på TG? Jeg er crew. Yes, veldig bra. Tusen takk. Hei, hva heter du? Tiril. Og du er? 17. Det er du. Hvor kommer du fra? Holmstrand. Er du klar for å leke Blind Man's Booty? Ja. Hei. Hei. Hvordan går det med deg? Bra. Er du klar til å spille mot nesten bare jenter? Ja, ja. Ja, ok. Du får vel ofte velge lag? Hvem vil du ha på lag? Greit.
Lag! Yes. Yes! Da har vi dannet to lag. Et rent jentelag her sånn. Som kommer til å knuses. Og en god blanding. Oh, store ord! Hva er det du skulle gjøre med det? Knuse dere! Oh. Oi, herlig. Nå har det bindt for øynene igjen. For øynene. Da er det bare en av dere må ta på dere den. Ok, da skal jeg ta oss og forklare innholdet her. En på hvert lag skal ha bind for øynene og lete etter en energidrikk på scenegulvet, kun ved hjelp av tilrop fra partneren. Så du tar på deg bind for øynene, du skal ned på alle fire, og du skal krabbe rundt på gulvet og lete etter en energidrikk, og du skal fortelle henne hvor hun skal gå for å finne den energidrikken. Hva var det du sa du var for noe? Veldig flink til å bruke stemmen din. Veldig flink til å... Kauk. Veldig flink til å kauk. Det er bra. Ok. Sitter han godt nå? Tror det. Ja. Tror det, ja. Oi, unnskyld. Det går greit, det går greit. En gang til. Hva skal jeg med posen? Nei, gudene vet. Det dere skal gjøre, er å få tag i flest mulig av disse energidrinkene. Så de må få tag i de, og komme tilbake til dere med energidrinkene. En og en. Kan dere komme bort hit? Vær med meg. Bort på andre siden av scenen. Ja, jeg har deg. Jeg har deg, kompis. Har du tak igjen? Da kan du gå ned på alle fire. Du skal stå stille. Og han skal sanke inn. Ned på alle fire, lille venn. Da skal dere bare stå i ro, dere med posen. Kommer med gode tilrop, så skal dere også krype, få tak i energidrinker, og slenge dem opp i posen. Og du kan godt hjelpe, men du må stå der dere står, til å få dem opp i posen. Om å gjøre å få flest energidrikker opp i posen, på ett minutt. Hvilken energidrink er det? Det er en Lamborghini, ser det ut som. En med litt hestekrefter og futt i. En liten litt dreimoment. Da skal det gå greit. Hvis du drikker det inn i mellom her, så går det sikkert litt kjappere. Nei, ikke gjør det forresten. Har dere skjønt hva dere skal gjøre for noe? Ja! Ja, vi har skjønt det. Er dere klare til å dra i gang dette her? Ja! Vær så god, Michelle. Sett dem i gang. 3, 2, 1, gå! Sånn, ja! Bare følg med. Bare gå. Bare gå. Du må stå på samme sted, vennen. Du får bare gå rundt, ok? De ble litt ivrige. Du! Det er en skikkelig jette. Halve tiden har gått. Kom igjen. Da har dere 30 sankesekunder igjen. Ah, ja, flinke. Jeg vil si det er masse mer energimix å forsyne seg av på scenen her, altså. Vi er på 15 sekunder igjen. Å, må ikke ta ned hånd nå. Og da teller vi ned fra 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, slukk og sank! Slutt og sank! Få det posen din, Wow! Sjekk her da! Veldig bra! Dø! Så du noe i mørket? Nei. Fikk du fine veibeskrivelser? Ja, kjempebra. Dø, har du en installert GPS? Nei. Nei, det er... Ok, bli noe bort hit. Jeg tror det var ganske mange her, jeg skal ikke si antallet, men damer får dobbeltsjekke. Ja. Ja, tonen her. Hvem tror dere vant? Vi! Og hvem tror dere vant? Jeg er usikker. Kom bort hit da. Kom bort hit til oss. Så skal vi stå i en god klinge samlet når vi får vite hvem som vant. Spennende. Ja, sant. Og det vinnende laget? Det vinnende laget hadde 15. Og er jentelaget. The Pink jentelaget! Oi, en god applaus til jentene!
Yeah! Ja, da bli med backstage og få dere påskeegg og gratulere med premien, jenter. De er heldige yeah. å få tross alt påskeegg, alle mann. Oh, vet du hva, det ganske deilig altså, å få det. Ja, nå har ikke jeg spist påskeegg, altså. Det, jeg fikk et så stort påskeegg før jeg kom her. Ja. Men det var ikke noe oppi det, så jeg synes det var litt unødvendig. Vet du hva, når jeg bodde i Belgia når jeg var mindre, da husker jeg at jeg gikk i butikken, da hadde de påskeegg som var like store som meg. Ja, da jeg var liten da, så kanskje det var så stort eller noe sånt nå. Ja, fytte rakkeren, det var jo... Hoi! Litt deilig å få blåst ut litt grann, jeg. Åh. Jeg har lyst til å bare begynne å drikke en av disse her, er det lovt? Jeg har ikke smakt på den energidrikken. Er det noen som har smakt på Lamborghini sin energidrikk, eller? Ja, hvordan det smaker da? Nei, jeg tar en, jeg. Det er ingen som sier nei på øyre. Oi. Aha! Da er vi snart klar for neste leg. Da vil jeg at vi skal få opp fire personer, og de må ha god ansiktsgimmick, tror jeg. Men okay. Jeg er så flinke på gimmick. Ah. Ja, du, ja. God gimmick, du har god gimmick. Yes! Og du, god gimmick. Yes, da er vi i mål. Vent da, jeg har plukket en, skjønner du. Så da er vi i mål. Da har vi fire stykker. Å, beklager, jeg ble litt ivrig her. Heisan, hvem har vi her? Per. Hei Per, hvor gammel er du? 37. Ja, det er veldig deilig å se noen som representerer på en måte den andre siden, altså. Eller ikke den andre siden, det er vel samme siden, men noen som har bare kommet litt lenger. Takk. Veldig deilig å se deg. Halla. Hei. Hvem er du? Lasse. Hvor gammel? 17. Kommer fra? Namsos. Veldig kult. Ah. Hvorfor hever du ned den siste egentlig? Hæ? Hva tror du? Jeg vet. Hvor er han som gikk opp ned? Opp igjen med siste mann. Ja. Kom opp. Se her, ja, Conversen. Veldig bra. Vi skulle bare lure deg litt. Det du skal gjøre nå, er å ha mest mulig gimmick. Kjær en skikkelig grimas nå. Enda mer. Ok, kom. Åh, den. Bra. Klarer du å kjære noen skikkelig grimaser? Awesome, awesome. Hvem er heia-gjengen? Hvor er du fra? Fra Kristiansand. Fra Kristiansand. Er så deilig, altså. Ja, nemlig. Du er nesten naboer. Det glade Sørlandet. Ja. Jeg er nesten naboer. Ja. Jeg har ikke vært med på denne her før, jeg. Har du? Det vet jeg hvordan jeg er. Fikk jeg veldig lyst på Marie-kjeks. Det dere vil at dere skal gjøre nå, er å rett og slett begynne å massere ansiktene deres. Ok, begynn sånn. Massere ansiktet. Jeg kan ikke bruke begge hendene fordi jeg har mikrofonen min, ja. Bare fortsett da. Dette kommer til å hjelpe dere, så hvor mer dere gjør det, hvor bedre. Varm av godt i alle. Så vil dere skal gjøre. Ok, neste ting jeg vil dere skal gjøre, er å gå sammen som en rosin og si rosin. 1, 2, 3. Rosin. Og så vil dere skal gjøre sånn. Melon. Ok, jeg er med på den. Gå fra rosin til melon. 1, 2, 3. Rosin. Melon. En gang til. Ja. Du er også med nå. Jeg er med. Ja. Jeg er med. Rosin. Melon. Ok, nå må dere også være med. Siste gang nå. Så det er stor sjanse for at dere vinner. Er dere med? Vær med å varme opp litt her, folkens. Alle sammen, er dere med? Så går vi. Ja, du er med. Ja, du er med. Ok, 1, 2, 3. Rosin. Melon. Hei, og gjengen var med. Yes. Ekstra poeng til han. Veldig sporty. Nabo, vet du. Det er greit å... Ja. Ja. Like naboer. Selvfølgelig er det greit. Ja. Ja. Liker du Marie-kjeks? Ja. Er du helt sikker på det? Ja. Ja. Nå kan jeg forklare leken, skal vi se. Dere får 7 Marie-kjeks. Og det vi dere skal gjøre er ta de på pannen. Sånn som dette her. Oi, ikke akkurat sånn. Dere skal ta de på pannen, og uten å bruke hendene, skal dere klare å kjøre nok grimaser til at de detter ned.
Oi, ja! I munnen. Faen. Jeg mener søren. Så vi håper med dere Marie-kjeks. Hvis ikke det, så blir det gjenbruk. Det takler dere, sant? Ja. Har alle sammen sin Marie-kjeks? Nå skal vi ta det en etter en. Ok, så vi begynner med naboen min. Ja. Da skal du sette den opp på pannen, og uten å bruke hendene, skjære godt med grimaser for å få den inn i munnen. Så hvis den lander på skuldra, ute. Fra pannen i munnen havner den her, så prøver vi å få tak igjen. Tror du greier dette? Ja. Heia gjeng, er dere med? Woo! All right! Da er det bare å sette i gang. Ut på tunga! Wow! Ok, tygg. Har vi en til energidrink her? Ja, men sikkert. Så jeg blir litt tyste. Fortsett. Og ned med han. Ned, og kom igjen. Og vippa litt på, det er greit. Ja da! Oi! Ja, veldig bra. Så to stykker? Imponerende grimasser. Ja da. Litt frem med hovedet. Vet du hva? Tilte hovedet litt frem med deg. Jeg tror det sitter fast. Er du svett i panna, eller? Du har enda to. Dette ser bra ut. Ja da, dette går fint. Og bare nok kjeks her. Ok, ja, denne greier du, kommer du? Ja. Det var to stykker. For en energidrink. Nå har du sett hvordan han har gjort det. Har du fått noen gode strategier fra han? Nei. Tror du at oppvarmingen har hjulpet litt? Ja, det tror jeg. Ja, det tror jeg også. Sett i gang! Ja, da, ta det litt med ro. Slapp av, pust. Grimaser. Kom igjen, bare lirken inn der nå, sånn jeg har sidelengs inn i et brukt tunga. Yes, wow! En, to, en. Det er veldig godt med marinkjeks. Gleder du deg til å få smake på disse søte kjeksene? Ja, ikke heller. Er det litt tørt? Ja. Det er veldig fine grimaser, altså. Be the Marie-kjeks. Nei? Ok, denne greier du, ok? Ta med først et stort puss sammen. Kom igjen, denne greier du. Kom igjen. Ja da. Og litt lirking. Yes. Og finessearbeid. Ja, nemlig. Ok, gutta, skal vi ta stein, saks, papir om hvem som begynner, eller? Stein, saks, papir. Stein, saks, der ja, veldig bra. Da starter du. Og er du klar? Ja. Er du sulten på Marie-kjeks? Litt. Skal du ha det alle sammen? Håper det. Ja, da foreslår jeg at du starter med den første. Ok, da er vi i gang med nummer én. Vi prøver å lure deg ned skinnet på skulderen. Ja, og den var diska. Vi er i gang med kjeks nummer to. Vi plasserer den skjevt på panna, prøver blunkteknikken mens vi stikker ut tunga litt sånn sidelengs.
Ja, nei, sorry, den lange luggen. Jeg likte veldig godt grimasen hans i publikum. Oh yes, oh yes. Ei, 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 ei. Da har vi kommet til kjeks nummer 4. Den sklei veldig fort. Ok? Kom igjen, bruk det flotte baner. Kom igjen. Små grimaser, små grimaser. En liten millimeter av gangen. Det er den minste lille blunken som kan få Marie-kjeksen inn på riktig vei. Oi, han bruker øynevippene sine, ser du det? Ja, det er så deres. Det var en ny teknikk. Og kom igjen, blunk, blunk. Å, ja. Blunk, så du blunket. Det er en veldig pen jente. Ja da! Den hjelp! Yes! Ja, veldig bra. Vi er i gang med den siste kjeksen. Og vi har finslipt teknikken, og vi har øvd på 5 kjeks. Og vi må ha den siste inn, og vi gjør det med stil og glans! Oi, oi, oi! Og se nå, jeg begynner å bli litt nervøs her. Hvordan smakte det? Hva sa du, sa du? Yes! Ok, kult. Er du klar? Nei. Har du gjort dette før, eller? Nei. Da ønsker jeg deg masse lykke til. Du har 7 kjeks. Få ned så mange som mulig. Da går vi ned med første. Må ikke begynne å le nå. Nei, må holde maska. Ja, ikke, nei. Må ikke blunke. Ikke begynne å le. Ja. Nei, nei. Nei. Skal jeg fortelle en vits? Høna bestemt. Nei, det var dårlig. Nei, jeg vil bestemt. Ok. Den første gikk. Da er vi i gang med nummer 2. Men jeg liker at han jobber litt, med mimikken sin. Han har liksom litt sånne små twitcher som ingen av de andre... Åh, ut med tungen da. Kom igjen. Åh, ja da. Blunk. Blunk. Han har brukt blunketeknikken. Men ikke like god til å blunke som han forrige. Du er god. Ja, oi. Blunk. Lag noen lyder, jeg. Helst ikke. Helst ikke. Åh, det var så nære. Du vil ikke ta det ut på Marie-kjeksen, det var jo din feil. Stakkars Marie-kjeks. Da er vi i gang med kjeks nummer 4. Og vi starter den lange ferden ned, den lange panneskalpen hans. Og vi bikker ned mot den... Du burde nesten spørsmålet om du hadde glutenallergi før du gjorde dette her. Ja, faen. Det er ingen av dere som kommer til å... Det er ingen som har glutenallergi her! Vi påtar oss ikke noe ansvar! Jeg håper dere er forsikret. Er vi forsikret? Vi er forsikret. Ikke, kjør på! Ok, ja, kom igjen. Kom igjen. Åh, veldig elegant! Yes. Kult! Den første kjeksen inne. Nå må den kjøpe seg. Vi får til litt sånn heiing her, eller? Vi har bare 3 kjeks igjen. Ja, jeg er glad. Åh, taket jeg skulle hatt noe å drikke på. Ja, veldig bra. Ok, dette går fint. Dette er den 5. kjeksen. Vet du? Der datten den dritten, sa gutten og skatt for sin. Det er ikke så nøye. Bare la den ligge. Det er en sånn gammel tortak de har her i disse trakter, har jeg hørt. Lykke da? Jeg vet ikke. Jeg tror jeg er nord for Eidsvoll. Blokke. Kan du kampsport forresten? Du, ja. Det har gått litt på... Åh! Du! Nå er du 2, sant? Du har 2 nå. To du står og faller på den. Den siste. Den kan være helt avgjørende, altså. For om du får en liten ekstra ting. Nå går det på antall kjeks du får i deg. Vi deler ut ganske fete premier. Men ja, kan du kampsport? Ja, jeg gikk på taekwondo når jeg var litt mindre, men har du... Jeg gikk på karate, men jeg lærte ikke så mye. Men hvis dere har lyst til å lære litt i morgen, så er det workout i morgen med Karine. Jep, det stemmer. Klokka 12. Yes! Vi starter midt på formiddagen. Ja, ok, har du pusset den siste kjeksen? Er du klar? Ta det pent nå, ta det pent nå. Denne her kan være helt avgjørende. Å, høyere! Takk. Neiland! Dere gjør det! Veldig bra! Awesome! Liker du Marie-kjeks enda litt bedre enn før? Nei. Nei.
Jeg skjønner ikke egentlig. Tusen takk for deltakelsen, alle sammen. Dere som fikk to kjeks, du er naboen, får en ekstra fin premie, og du får i hvert fall en ekstra fin premie. Og alle får jo selvfølgelig påskegodt og vann. Og du skal også få en pakke med Marie kjeks. Behold den, kan jeg beholde den, ja. Tusen takk. Herlig. Veldig bra innsats. Bli med bak backstage og få påskeegg. Bra. Woo! Woo! Tusen takk for i kveld!